Liverpool forbereder seg til kamp mot Southampton, og Klopp forteller om konkurransen mellom Simikas og Robertson. Her er pausepraten fredag 26. november ved Mari Lunde. Lørdag tar Liverpool imot Southampton på Anfield. I den forbindelse kunne klubben invitere til pressekonferanse i dag med reportere fysisk til stede. Dette er første gang siden koronapandemien brøt ut. Klopp sa dette om helgens kamp. Ralf is obviously organizing a proper team there, so for each game, and especially when they expect themselves to have probably not a majority of possession, they're really well organized. I have to say it's a 4-4-2, but or at least they start very often at 4-4-2. From time to time they change obviously to 5 in the back during the game, but a really well organized, a very well drilled team, and that's the problem you have. So you need to be creative, but to break them down is really tricky. They don't concede a lot of shots on target. That's the thing. One of the issues we have to find solutions for. But that's exactly why we meet at Saturday afternoons, that we find solutions for these kind of things. Nabi Keita, Roberto Firmino, Joe Gomez, Curtis Jones og Harvey Elliott er spillerne som er uaktuelle. Klopp kunne fortelle at han ikke hadde fått informasjon om noen nye skadeproblemer, og at alle som var involvert mot Porto kan være involvert mot Southampton. Kostas Simikas har levert varene på venstrebekken i Andy Robertson sitt skadefravær. Nå er skotten tilbake. Klopp måtte svare på spørsmål om konkurransen mellom de to bekkene. He's pushing, but I don't see that pushing in that sense. Robbo is Robbo, and Robbo it's just a bit strange that people constantly forget how good Robbo is in these moments, just because Kostas is good as well. Thank God he's good as well. Imagine that. We would have a proper problem there. So it's much better than it was before, when we had no real solution and Millie had to play there, which he did exceptionally well. Now we have different solutions. That's good. We have now, of course, Kostas as well, and we have Owen Beck coming up, a real prospect. And so that's good for us. But I don't doubt Robert all. You saw Robbo coming on. He's when he came on last game, he didn't play that game because if he plays the game after his little injury, he couldn't. Well, there was no chance to play the next one. So we shared a bit the intensity between the two of them. Really happy about development of Kostas. Really happy, but Robbo is Robbo, and is an outstanding player. Ralf Hasenhüttl holdt sin pressekonferanse på torsdag. Southampton-manageren har fått gode nyheter på skadefronten. Bare Stuart Armstrong er definitivt utilgjengelig. Midtstopper Jack Stevens er tilbake i trening, men Hasenhüttl er usikker på om han rekker kampen lørdag. Hasenhüttl mener at Liverpool er tilbake på sitt beste. På meg virker det som de er tilbake til å spille på den måten de gjorde den sesongen de ble mestere. Jeg vet ikke hva de har endret på i løpet av sommeren, men det virker som at de har funnet tilbake til identiteten sin, og det er vanskelig å få med seg noe mot et slikt lag, sa Hasenhüttl, som også sa at det er en glede å møte Klopp sine lag, selv om det er en av de tøffeste utfordringene i fotballen. Liverpool og Southampton møtes på lørdag. Avspark er klokken 16.00, og kampen kan sees på TV2 Sport Premium. Liverpool har ikke vært beskjedne foran mål denne sesongen, og det gjør at Klopps menn snuser på en rekord som har stått siden 1927. Da skåret Sunderland 2 mål eller flere i 17 kamper på rad i toppdivisjonen. Liverpool har nå skåret 2 mål eller flere på 16 strake kamper. Forrige gang de røde skåret færre enn 2 mål var mot Chelsea på Anfield i august, i kampen som endte 1-1. Sunderlands rekke stanset altså på 17. Klarer Liverpool å skåre 2 mål eller flere mot Southampton på lørdag, og det samme i Merseyside Derby på Goodison Park på onsdag, så blir rekorden Liverpools alene. Mohamed Salah har stått for 17 mål på 17 kamper og imponert de fleste denne sesongen. I høst gikk han forbi Didier Drogba på listen over mestskårende afrikanere i Premier League. Drogba endte på 104 mål, Salah er nå oppe i 108. Drogba har snakket om egypteren på TV i Egypt. Dersom han fortsetter som dette, vil han knuse alle rekordene mine. Jeg får lyst til å gråte, spøkte Drogba i sitater gjengitt av Daily Mail. Drogba er fortsatt den afrikanske spilleren med flest målgivende pasninger i ligaen. Der har han 55, og Marius ligger på andreplass med 47. Salah er nede på en tredjeplass med 41 målgivende pasninger. Salah og Drogba spilte sammen i Chelsea i 2014-15-sesongen. Salah fikk ikke mye spilletid på laget, men Drogba var imponert over det han så på treningsfeltet. Du har lyttet til pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. For flere Liverpool-nyheter kan du besøke liverpool.no.